I oppgave 8.2 så skal vi finne den deriverte i en eller annen viss retning. Og da kaller vi det gjerne for retningsderivert. For at når vi er i to dimensjoner, xy, og da kan vi i prinsippet se i hvilken som helst retning vi vil ønske, og regne ut stigningstallet der, når vi har en funksjon med to variabler. Og vi antar at vi står i punktet 1.1, og legg merke til at oppgaven her bygger på oppgave 1.2, altså vi har allerede gjort derivasjonene, så her er det egentlig bare å bruke prinsippet om at dersom vi kjenner stigningstallet i x-retning og i y-retning, så kan vi finne stigningstallet i alle de andre retningene. Så oppgave A her, så var det da f av x y er lik x i femte y annen, og da skal vi se i retninga en enhet langs x-aksen og to enheter langs y-aksen. Så det er da definerer da hvilken retning vi stirrer i. Vi husker at retningsderivert er da gitt ved a ganger df dx pluss b df dy. Sånn. Og alle sammen skal evalueres i punktet 1.1. Så da setter vi inn her. Fra oppgave 8.2 så husker vi at den der, den ble 5 i punktet 1.1. Så stigningstallet langs x-aksen var 5, og stigningstallet langs y-aksen var 2. Når vi nå går i den retningen her, altså vi stirrer i den retningen her, så får vi da 1 ganger 5 pluss 2 ganger 2, som er da lik 5 pluss 4 er 9. Ok, så nå har vi da brukt, så hele denne oppgaven handler egentlig om følgende prinsipp. Når vi kjenner den deriverte langs x-aksen og langs y-aksen, så kjenner vi i prinsippet alle mulige retninger, 360 grader rundt oss. Fordi at vi kan skrive en hvilken som helst retning som en lineær kombinasjon av de to. Så vi definerer bare retninger. A representerer hvor mange steg vi går langs x-aksen, og B hvor mange steg vi går langs y-aksen. Så hvis vi ser på oppgave B her, så er det akkurat samme utgangspunktet. A del f del x pluss B del f del y, men nå i en annen retning. Nemlig en enhet langs x-aksen og tre todeler langs y-aksen. Så det er da en annen retning. Vi husker at så vi har da altså 1 gange. Så hva var den der i oppgave 8.2? Jo, den der var 1 tredjedel, og så var det tredje kvadratrot av 2. Og det samme var den. Vi husker at disse her var lik. Sånn. Var 4 her, var det. 4. Ikke 2, men 4. Det var 2 i annen. Det ble 4. Sånn. Så da får vi 1 ganger 1 tredjedel. Tredje kvadratrot av 4. Pluss 3 halve. 1 tredjedel. Tredje kvadratrot av 4. Sånn. Vi kan se at vi kan stryke den med den, så det blir en halv pluss en tredjedel. Så her kan vi da sette utenfor en tredjedel. Vi kan sette den kvadratrotet her utenfor parentesen, så får vi en tredjedel pluss en halv. Det er 5/6, så vi får da 5/6 tredje kvadratrotet av 4. Så da har vi regnet ut stigningstallet
i den spesifiserte retningen. Oppgave C. For denne funksjonen her, så fant vi, så igjen så skriver vi bare opp samme uttrykket, A del F del X pluss B del F del Y er lik. A skal være 1, så det blir 1 gange, og vi husker den her, den var minus 2 e i xt, og den her var minus 1 e i xt. E i 1t, sorry, som er bare 1, e. Ikke xt, men e, sånn ja. Så det var 1 gange minus 2 delt på e, minus 1, og så er det da minus 1 delt på e. Minus minus, det blir pluss. Så vi får da minus 2e pluss 1e, sånn her. For det minustallet der, mot det minustallet der, blir pluss. Og dette her blir minus 1e, sånn. Så det er da den retningsderiverte i retningen ett steg langs x-aksen, og ett steg, negativt steg langs y-aksen. Oppgave D. Ja, oppgave D husker vi det, at her skal vi bare gå langs x-aksen, så legg merke til at A er lik 1, så vi har da A del F del X pluss B del F del Y, sånn, er da lik 1 og 0, så det blir bare del F del X. Det er akkurat det det betyr, å gå langs x-aksen betyr at du, da ser du, da er det den samme om igjen. Men vi husker at denne her gikk mot uendelig når, i punktet 1,1. Så det er det samme. Så vi kan se for oss en slags, ja, det synk asymptotisk mot uendelig her. Det er egentlig minus uendelig da.